Du får lese sakte, så former det kanskje alt, og fikk jeg noe gjøtt bli på deg. Så får du satt den på pause eller spole tilbake hvis det går for fort for deg, da vet du, for du har jo lærevansker, du. Eller tilbake sånn, som noen kaller det. Får du det med deg? Dette var litt artig å høre. Fra vennene mine.